Ja, så var vi etter ved en sending fra Iktus. Og vi flere at du kan ha lagt mest til et oppslag som heter Imsa Stene, om ikke annet, og i de nekko samtgående salen. Og det nettopp her som er Peter Maiden fra OM, som vi har bjøvet her til en samrøve i det. Han kom senest mye der til førjer, og han har haft møter høstkveld i Oasene, og frutjakveld i Dansefrøye, har han et ungdomstiltak. Og atlan leierdagen i Dansefrøye eisen har han et seminar om misjon og om Laslo, i misjon eller Laslo i hele tiden. Og så var jeg. Han har vært til store glede for nekvese her det han har vært. Og nå har vi bjød honom her til Samrøv, og vi får at vi det spennende han har at fortelle okken. So, Peter Maiden, I was just introducing you all, telling them when you came to the Faroes and what you've been doing these last days. Mm-hmm. But welcome to the Faroes. Thank you very much. And welcome to the Iktus studio. Thank you. And welcome to share with us from your life and so on. But first of all, I would like you to tell us a little bit about your childhood. Jeg har spurt han nå, og vi har nå fortalt dere synder om hans badne år, og til ferien, og så får jeg røyne at tolke det så hver som han sier det, så jeg råkner mye. At vi får noe bortsjordes ned. Well, firstly, let me say what a joy it's been to be in the Faroes. Ja, la meg først si hvor en glede det å være her i Førjun. Absolutely stunningly beautiful islands. Og jeg vet ikke, jeg finner ikke ord for at lysa hvordan vekrar disse ødjaner And it's been great to get to know so many Christians in a brief time. Og disse feie dena å være her, det kunnet kjenne så mange tryggvande her i Førjun. As far as my childhood is concerned, I had the great privilege of being born into a very committed Christian family. Var det min store framkjøretter å være født inn i en ivigivende tryggvande familie. My father was quite a well-known preacher in England. Pappa min han var en kjent predikermaver i England. So I actually became a Christian probably on my mother's knee. Så allra helst jeg blevet en tryggvande, en personlig tryggvande av knøven og tja mamma min. Somewhere around the age of 6 or 7, I fell in love with Jesus. Ja, jeg kan si det såleis at omlai 6-6 år alder, ja, ta fattelig for Jesus, og ble forelskaver i Jesus. In my teenage years, there was some rebellion. Og mine tannaringa tog, eller teenager aron, ta var det sindra opprastri og i mer. Although it wasn't a public rebellion, I still went along to church. Men i jøkken hesa tøyina så gikk jeg møte eller i kyrkja, så det var andre som leie merke til at det opprastri. But in my heart I was rebelling. Men virkelig, og i mine hjärsta, her var det sindra av en opprastri. And that went on for possibly 2 years. Og det var så leis, hessen opprastren her, han var i mine hjärsta en 2 år, hos jeg. But by the age of 18, I sort of sorted that out. Men så fikk jeg lukka som skil av hessen her som leika i mine hjärsta, da jeg var omlai 18 år gammal. And since the age of 18, I've been a committed follower of the Lord Jesus. Og så gjerne jeg var 18 år gammal, kan jeg si at jeg har vært en ivigiven fylkjare av tja Jesus. Yes. Before we go on, are there any preachers during your youth or Bible teachers that had a special impact on you apart from your father? You said your father was a preacher. Nu spyr jeg han om det er særlig talare som har haft et særlig inntrykk av hans ungdomsåren. I think the man who's had the greatest impact on my life is a man called John Stott. Ja, jeg alltid kan si at han med en talaren som hever predikermaver som har størst avvarskan av mitt liv han som kallas John Stott. He went to be with the Lord just 18 months ago. Han for heimla herran for bare 18 månader så igjen. But he's been a very prolific Christian writer. Og han har profileret seg ekvelig sterkt som en kristen rithøvende. And his books have been an enormous blessing to me. Og bøker hans har vært
en stor sikning for meg. I've had the privilege of meeting him a few times during my lifetime. Jeg har haft en veldig forrett at kunne vidje han nærkaferen og jøkken mot And liv. certainly listening to him preach. Og sannelig eisen jeg lurt etter henne medan jeg vil tale. And his style of writing and Bible exposition Og ta maten og han utlegger skriftene på og støyleren til hånden og han taler. has given me a love for Scripture Jeg vil give meg, jeg vil vakt og meg en karlæga for skriftene. and a real desire to study and to preach from Scripture. Og en virkelig ho at tala og undervisa ut fra skriftene. There were many others as well. I'm from the Brethren tradition, and some of the early Brethren preachers, like George Harper, who you may know the name, he had some influence on me as well. Ja, jeg kommer fra en brødre bakgrunn, så det er ikke ærer som har haft talere som har inntrykk av meg, til dømes predikermæren George Harper, middelen andre. So, Peter, could you tell us something about your secular profession or education? What about that? I was always interested as a young man in business. Jeg har alltid ahua i business eller i vinneløyven som en unge maver. So on leaving schooling, education, Da jeg var liver ved mina utbygging eller min skola, I went into a very large business which was based locally. så får jeg inn i en stora fyrirtøk som var her i byen som jeg vokste opp i. One of the products produced was Carr's biscuits, which some on the Shetlands may have heard of. Et av dem, det var en keksavirksomhet, og en av dem keksene som henda virksomheten framleide Carr's, is it water biscuit? Yeah, Carr's water biscuits. Ja, Carr's water biscuit, som egentlig kjenter vel i Førjen. They are very well known in the Faroes. And I had 4 years in that business. Jeg var 4 år i hesson arbeiden. And I expected to give the rest of my working life to developing in that business. Så jeg råkner ved at dette for å være framtøyen for å bruke alt mitt liv på But I was being asked to preach more and more on Sundays and through the week. Men samtidig som jeg arbeidde, så fikk jeg eisen ved at vidja samkommer og at pratika, og jeg ble spurter meg byen mer og mer om at pratika imsa stedene. And I got to the point where I couldn't prepare for the amount of preaching I was doing and do the business at the same time. Og jeg kom så til det punktet hver jeg har ikke stundet til bare røtja med arbeid og røtja til å tale og fyrreika meg til å tale. So I had to make a decision. Så at jeg kom til et VM-mot hver jeg tog en avgjør. I spoke to a number of Christian leaders that I respected. Og jeg får prata ved nekra at de andalige leierne som jeg har stor respekt for. And they all advised me to give up the business and give myself full time to preaching and teaching. Og tenk om her til rajene at mulig gjevast ved min arbeid og kasta meg ut i fotlatøy at tala Guds ord. So that's been my life for the last 42 years. Og så det skjedde vært med de senaste 42 årene. Talking about your business and being in business and at the same time serving the Lord in the calling you have, how do you consider that, as a matter of fact, if that a Christian man, he continues in his business for many decades, at the same time he's fulfilling his calling as a preacher. There are many that do that. Jeg spør jeg handlinger nå om hva han sier om det her at være usynen arbeid og samstundes oppfylla sitt kall som predikermaver i mange år. Hvordan det kan forenes. How can you really unite that? I think that's a wonderful thing to be able to unite that. Jeg halte at det noe fantastisk vitt at man kan forene dette her å være i en tøymelig arbeid og samstundes utføre sitt andalige kall som predikermaver eller evangelist. And my father actually did that all his life. Og i rundt være så var det just hatt det her som Papa min gjør det alt sitt liv. But I was being asked too frequently to preach, many times each week. Ja, men i mine føre var det såleis at jeg ble bare oftere
byen at tala. There's a part of me which would have liked to have continued to combine the two. Det nekko i meg som sier at jeg hei dama til å kunne fortsette og som kombinera hese bæge at tala og samstundes være ut i arbeidene som dømt og så Because I think it's very possible when you're full-time in Christian preaching Så jeg halte at det en stor mulighet for det at du i fotlare tøy og i herrans verske til døms at tala Guds ord. that you get separated from the sort of non-Christian world. At du blir som separerade eller det blir avstander i middelen til og han verslige, tøymelige heimen eller gerande So steg. you can spend a lot of your time just with other Christians. Du kanst du som predikemæver og som fulltøyer arbeidere bruker nekva tøy sammen vi øren tryggvande. So I would say I certainly had a more natural contact with people who were not Christians when I was in business. Så jeg vil si at jeg var i vinnelig arbeid, til jeg mer naturlig kontakt vi andre som kanskje ikke var folk som kom til møter eller i kyrkje, eller kanskje var ikke tryggvande personer. And I think for many people that's the way to go, to combine your working life, your business life with your teaching and preaching. Og jeg trygg vi hadde det retta tja mange tryggvande at gjøre, at kombinera for ena sitt andalige kall, nemlig vi sitt tøymelige arbeid. Det er absolutt 4 måneder. So you would say it has absolute its privileges or preferences. It's a great privilege to be able to do that. Yes. Well, I think that we have already covered quite a lot. But now I would like you to tell us how you came into how your first contact was with OM. With OM. Nu vill jag ha han att säga hvordan hans första samband vi OM var. It was actually my elder brother who had the first contact with OM. Och runt över så var det han äldre badgen som hade akkurat första kontakt eller samband vi OM. He went on some of the very early missions within the United Kingdom, within Britain. Han var vi en av de första missionen till OM i Brettlande. And I got to know just a little bit the founder of OM, a man called George Verwer. Og i jøgn han eller til så kom jeg at kjenne litt synder til grunnleggeren av OM som George Verwer. And the British director of OM at that time was a man from my local church. Og OM-leieren for OM i Brettlande, det var så en med som jeg kjente, han hørte til som samkommet som jeg. And he was visiting believers behind the Iron Curtain. Og han vidtja tryggvande handan Jatnkjalde. And he was killed in a motor accident. Og hesen her leieren, OM-leieren i England, han døg i en ferslig åhapp under Norwegian i Øst-Europa. And George Verwer and some of the other OM leaders came to his funeral service in Carlisle. Og George Verwer og OM-leier kom så til hans gjerafer i byen Carlisle. And at that time I got to know George Verwer much more closely. Og da kom jeg å kjenne George Verwer nekka vel betre. And I began to go to OM conferences as a Bible teacher. Og herfra begynte jeg så at komme av konferenser til OM og være begynn at undervise eisene. And then in 1973 the next British leader moved on to another role in Christian ministry. Og så, i 1973, da det at han leieren i OM i England som kom 18 her som døye, han ble flottere og ærestende. And I got a phone call from George Verwer asking if I could join OM for 1 year as the British director. Og i 1973, da ringte George Verwer til min og spurte om jeg kunne blive OM-leiere i Brettlande for et år inntil han funnet en annan. He would try and find the next British director. Han skulle røyne at finne at han næsta OM-leieren i England. If I could fill in for a year. Ja, om jeg som kunne være her et år, ja. Well, that year started in 1973 and it's still going on. Og til året blir jeg så i 1973, og til året frem til ikke livet enn til år. So I was the British director for about 10 years. Og jeg har så satt vært leiere, OM-leiere i Brettlande i 10 år, og i 20 år. And then I joined George Verwer as his associate international director. Og that was in 83. No, that
It was in about 78, I think. Oh, 70, okay, ja. Ja. Og så får det i 78 og blev sammen vi George Verver, som sammen vi honom som atjava leier, teamen. And I actually took over from George when he retired in 2003. Og i 2003 tar for George Verver fra som atjava leier, og så han ta hevet her være min leigloder, så i dag i atjava leier og OM. So, Peter, going through these changes and experiences in OM regime, you have noticed a lot of changes. I know that you have traveled quite a lot. I know that you have been probably in almost every country in the world, or at least every continent. Certainly, yeah. Could you tell us a little bit about your traveling and your experience there and meeting Christians and preaching at conferences? That's a huge question because, as you say, I have been traveling constantly. OM works in 112 countries. Ja. And Jeg spør nu om hvordan det at ferast så nek rundt som han gjør. Han ferast om at han heimen til å gjøre det her senaste nek vi årene. Og how many countries did you say? 112 countries. Og en virkar i 112 London. So I'm trying to cover as many of these countries as I can. Og jeg skal røyna at dekka så nek av hos London som jeg kan. And I think the thing which you notice when you're traveling as much as I do og det som du legger mest til at du ferast så nek som is where the church is healthy and growing. At her som samkomman eller kyrkjenar antalliga hälsogåar och växa. And I've noticed a complete change in my sort of ministry lifetime. Og jeg har lagt mærke til en totala brøyting i minare tjenest. So countries which I used to refer to when I was a child as mission fields. Til dømes land som platt referera til da jeg var barn og ungur som missionsmark. Countries in Africa, in Asia, in Latin America. Til dømes land i Latinamerika, i Afrika, Sydamerika. These are countries now where the church is growing rapidly and seems to be in many ways very healthy. Og dette her land hver i samkomman og kyrkjan vekser ekle kjøtt, og der hava det ekle godt andalige. Altså, andalige helsan ekle go. And countries which 40 years ago were the countries sending missionaries, such as my own country, England. Og land som for 40 år siden var slik og sendte ut trupårer, til dømes med egna heimland, England. They seem to have deteriorated as far as their spiritual commitment is concerned. Det ser ut som hese landene at det en andalig nyegang eller attergang hva det hese vi vujger at senda ut trupårer. So Europe used to be one of the great missionary sending continents. Og Europa platte å være til store trupårer kontinentet som sendte ut trupårer. Is now a continent in desperate need of mission. Men nu det et fastland som hever en desperat tørv av eisende mission og evangelisering. And I think many Christians fail to understand that. Og jeg trykker til at det mange trykkvande som ikke skilja hasa brøydingsna and they still think of the mission fields as over there, Africa and India and so on. Og det hugsa stadigvæk traditionellt at missionstrupar marchen til Indien og Afrika og til London. Many African and Asian churches, they're actually praying for Europe. They see that as a mission field. Verlagen såleis at det nekvar samkomne kyrkjer i Afrika og Indien som suttja Europa som en trupar mark og som virkelig bia fire til europeiske West-europeiske trupar mark. So I think that's the biggest change I've seen in my travels over 40 years. Jeg halt at det her den stora brøytingen og jeg har sett av missionsmarskene eller i missionshøpet hese senaste 40 årene. I think I would like to comment here that I remember when I was studying at Morelands, and this is 40 years ago. And when we had guest speakers, like evangelists and missionaries coming in, I remember 40 years ago they said
that if the trend continues, in 20 years' time, Britain will become a real mission field. Yep. Sier vi nu at ta var av bibelskola for 40 år siden, at ta komme fremmande talere, trobårer og evangelister at undervisa av skolan, så minnes jeg vel til skjøttet at hvis vi tar ganger som du ikke her til, så England eller Bretland om 20 år en missionsmarsk i Årsens sånne mersking om 20 år. Dette var i 72, 71. Så det var til 91, og nå har vi 2012. Well, this was back in 72, yeah. and now we have 40. Jeg spør igjen om det her, så nå får jeg si akkurat om det. Well, their words have become reality. Vel, han sier at det som hans mennene søtt blevet en verleid. But it's a trend you see historically, I think, in many situations. Det en gang, en søvelig gang i mange sammenhengende, mange omstøven. You get areas of the world where God moves in a very special way. Du hever øker rundt om i heimen hver i god viskar og flyter seg og på imiskar matar. The church becomes established. Samkomman blir grundfest. Often, when it's being established, it's difficult. There's opposition. Og ofta det såleis at han grundfest, ja, så blir motgångt. And you really have to be committed to what you're doing. Og ta det at det gjelder om folk i samkomne kyrkjene skal være virkelig 100% ivigive. Prayer meetings are well attended because you know how dependent you are on God. Og ta det at bønnemøtene må være velvidtjeie, så vi så avhengig av Gud. And then you become established. Og så hender det at samkomman kyrkjen blir etableret. And the danger is you become comfortable. Og ta han vandret til stigen, at vi kommer ha det så komfortabelt, behagligt. You're doing fine, you don't sense the need for God as much as you did previously. Her godt å være, og vi har ikke ta kjenslene av akkurat tørve av gode, og som vi hadde det første togene. Attendance at prayer meetings begins to deteriorate. Og nå begynner tilgangen til bønnemøtene å bli minne og minne. And your Christianity becomes nominal. Og kristendommen blir nominelle, eller en navn kristendommen bare. So you're a Christian at 11 o'clock on a Sunday morning. Ja, man kristen, eller en tryggvande klokken 11 en søndag morgen. But to what degree is it affecting your life on Monday and Tuesday? Men hvert mål hever det avvirkende okken, mandagen, torsdagen, migdagen og one of my prayers for the church as it grows in Asia and Africa. En av mine virkelig forbønner for samkommene som hun växer i Asien till dömes. Is that there will be real discipling of those who come to faith. Att det visst man vara sålas att de som kommer till trygg visst blir gjort till läresveinar. And that this work will grow from generation to generation and not deteriorate. Och att det här arbete vill ta till och växa och i jöknon generationsskiftene och inte hinvägen minka. Yes. Peter, I think about the Muslim influence today. In Europe, we talk a lot about influence, the Islamic and Muslim impact, and many Muslims that moved to Western Europe and set up their mosques and so on. And you must have seen and met many Muslims during your lifetime or during your ministry, and probably also faced many of them and been spoken into these situations, preaching into these situations. What are your comments on that? The Muslim question in Europe today. I would say 2 or 3 things about Islam in Europe. Ja, nu spurte jeg ikke om de muslimske avvirkningene som i det i Europa, og at det så nekve muslimer i Europa. Og derfor jeg sier noen ting om. Jeg har noen ting å si om det her sier. Of course, there's been large numbers of Muslim immigrants coming into Europe and settling in the major cities. Det har vært størst tal av muslimer som kommer inn til Europa,
eller flyttar in till Europa och som har bosatt sig i byen. And they've been building mosques. Og tar har rast upp sina moskéer. And of course we live in democracies where we believe in human and religious freedom. Og så var det vi bygger i en demokrati hver vi sier vi har troar frelse. And I think it's perfectly right that we allow Muslims to build their mosques and worship Allah as they choose to do. Og jeg hadde det fullkommen rett at vi gjør dem løyve til å bygge moskéer og at de kunne tilbe sin god eller Allah. I do wish that in many Muslim lands the same freedoms were offered to Christians who want to worship there. Og samtidig vil de yngst at dette samme frelse var givet okkon kristne utom muslimske landene. The vast majority of Muslims become wonderful neighbors. Det store tale av muslimer gode grannar at hava. They're peace-loving people. De folk som elskar fri. It's just a small minority of extremists who get all the headlines. Det bare et lite tal av timen, en minoriteter, et minnetal som kommer i iveskriftene i bløvene. I think the European Church should see the number of Muslims coming to live amongst us as a wonderful opportunity. Og jeg halte at den kristne samkomne i Europa åtte at betrakta eller se muslimerna som kommer a bygva i tala grannaleie som en veldig andalig møveleg. An opportunity to show the love of Christ to them. En møveleg av vise dem karlega Kristus er. In the way we receive them and embrace them as our neighbors. Og i jøkken ta matan som vi tar mot dem som okkara grannar. And of course it's been a great joy to see a few, not many, but a few Muslims actually coming to be followers of Jesus. Og til sannelig en glede at hava se nekra av hese muslimen kommer at fylgjast vi Kristus. But it's a great opportunity for us. Men dette en veldig møveleg, en veldig avbjøring for okkon kristne i Europa. Takk for det. Thank you very much. I would like you to tell us something about Logos Hope. Some years ago, you bought a new vessel, missionary vessel, and this happened to be our, what shall I say, our pride, our maritime pride. Yeah. And you bought it. Yeah. And we are very happy for that. Yeah. But by the way, when we are in the ship ministry, could you just cover the ship ministry in not too long? Yeah. Jeg kunne huske meg vi får ta som jeg synes det Logos Hope nå, men OM har vi jo nek skip, det finnes ut fyrsta for nek og så han får lykke å si noen år om skipet tjenestene. If you could say some words about the ship ministry. Yeah. Well, I'd like to thank the people of the Faroes, first of all, for a lovely vessel. For det første så vil jeg gjerne takke føringen for at det praktfulle skipet det var skaffet. I still remember the day we signed the papers to become the owners of what is now Logos Hope in Copenhagen. Jeg minnes vel til løtene ta vi underskrive av kontraktene og ta vi ivetog Norrøno og hun ble Logos Hope. And it's proving to be a highly useful, serviceable vessel for us in our work. Og hon så sannelig en god tjenere til, at skipet en god tjenere til okken i OM. We've had a number of ships over the years. Vi jøkken årene har vi haft flere skip. And these ships go into the ports of the world. Hese skipene legger inn i de imiske havnene rundt om i heimen. 300-400 Christians on board. Det en 300-400 besetninger, 300-400 ombord, kristen. Going through a training program as they sail with us. Og sånt vi skipene så ferdig i jøkken vendingar skai. And then the ships become ministry centers in the ports. Og da skipet ligger i havnene, så blir skipet en missions- og evangeliseringsbase her av stedet. People come on board for all manner of conferences and training events. Folk vidjande kommer ombord til møter og eisne til undervisning og imest anna. Thousands who aren't yet Christians come on board. Og det tusendavis av mennesker som ikke personlig tryggvande, som vidjer ombord av skipene. As we have large exhibitions of educational and Christian books. Vi har jo store utstillingar og søleboer vi undervisningaboken og så var det eisne andalige boken. And then teams go from the ship to help in the countries where we are
birthed. Og her som vi litja i havnene, her det tøymer som færre ut fra skipen at hjelpa til imsastene og til So it's a landet. multifaceted ministry. Så dette her en flerfalta tjeneste av imenskonsslag. Always in need of professional seamen. Og vi har alltid bruk for professionelle, drivne sjåmannen. And as I know, there are many Christian professional seamen in the Faroes. Og ta klar over at det nekver dorst drivne professionelle sjåmenn i Førjun. I'd like to say we're very desperate at present for chief engineers, and so on. Og akkurat nå har vi bruk av maskinmasteren og øren maskinmannen. But I know many Christians here support this ministry, and we're very, very grateful. Og jeg vet at det mange tryggvande her i Førjun som stola arbeidet okkara bæg på ein og annan måte. What is your comment on the very fact that so many Christians or so many from the Faroese have joined the OM during the years, both on land and on the vessels, and taking the number into consideration of the total population, it's a high percentage. It's an extraordinary fact that from Jeg ber han lukka kommentera til at det så nekve føringar som Jøkken Arne har vært vi OM og vi skipen, hva han sier til at samarbeidar vi til vi folketallet, så det størst procenttal. Yeah, it is an extraordinary fact that from islands where I think there is a population of just under 50,000. Ja, jeg hadde det helt understandende for en ødja samfunn hver det minne enn 50.000 folk. So many have gone around the world in mission, not just with OM, but with many missions. Mange færen herfra, ikke bare vi OM, men eisne vi øren fellesskapen rundt om i heimen som trobarer. And I can honestly say that almost everywhere I go, I meet the Faroese impact of missions. Og jeg kan nesten si at oansett hver jeg kom i heimen, så møter jeg annakvart føringen etla ankran føreskun arine, høyre førest arin at du stedene Many of the Faroese churches were planted by missionaries. Nekvar av dem føreskun samkomne jo grunnlagt der av troboaren. So I suppose that missionary vision has been there from the very beginning. Så jeg trykker at det her er missionsanten, troboaranten, det føreskun samkomne, har vært her lykka fra byrjan inne. I certainly pray that vision will remain a priority in the Faroese church. Og bønmen at en her missions, eller troboara visionen, må bli verande, og de føreskun samkomne og kyrkjene. My experience is that where you have churches which have a really healthy missionary vision, min erfaring er her som du hever samkommer, hver det en sunnur troboara hovor og andel steder. there you will have healthy local churches. Her hever du eisne helsegå, altså andaligar sunnar samkommer. I think the church at Antioch is as an example. Og jeg trykker vi at samkommene i Antiochia, som vi leser om apostelsøvene, et godt døme hattar her. They gave their best, Paul and Barnabas. Den samkommen gav det beste av åtte, Paulus og Barnabas. But I think they were probably blessed by doing that. Og jeg trykker vi at samkommene i Antiochia ble større sikna, nemlig vi at gjøre til. Local churches which keep mission as a priority. Samkommer av stedene, lokale samkommer som har troboara arbeid som tar fyrsta prioritet. I think they will be blessed churches. Ter samkomnar vera særlig sikna jeg trykker vi. Ja, jeg halte jeg vi har dekka nok så nekv nu, og jeg halte jeg hever lota nok så nekv vi okon. Så vi får kanskje komme til enda nu. I think we have covered quite a lot, and we might have come to the end now, but you should get the opportunity to say something to the nation. But before that, coming back to Logos Hope, can you tell us where is Logos Hope right now, and where is the next schedule for her? Jeg spør nå hver Logos Hope nu, og hver den neste planen til Logos Hope. Logos Hope at present is in Subic Bay in the Philippines. Der i Filippinene nu, Filippinene. And it's undergoing some repair and rebuilding work. Og der i Drydok. Ja, in Drydok. Ja, der Turdok, og her er synder av vedlikehaldsarbeidet
just. The schedule is to have that finished by the end of November, Atlanen at det arbeid skal være livet i november. and then to sail to an extensive program in Hong Kong. Og så gjerne ferder inn i en nok så vittfevnende skra i Hong Kong. We do need some plumbers and some electricians to help us with the work. Vi har bruk for VVS-falske og elektrikeren å hjelpe oss med sånne arbeidene. So the timing is a little dependent on that. Så det sinter avhengig av oss her om vi klarer å holde disse her But we verskattene. we certainly hope to be in Hong Kong by December. Men vi virkelig ønsker og vana vi kunne være i Hong Kong i desember. Ja. I got to think about one issue now. I know that we know that on sea today we have the problem of pirates, especially along the Somali coast and the ocean there, and I know that Logos Hope. Well, they were almost in a pirate serious situation. Det som spyr om nu det her vi piraten som vil høyre seg om utfyre Somalia, strandene. Og Logos Hope hever nesten vært oppgjøy en slik tilfelle, og ta vær som Peter og Tralskjøk og Anna, konan sier. De var vidta og førige reisende. Jeg kunne huske meg at han sier akkurat om hese her situationen. So what do you say about this pirate situation, or how do you deal with that? Well, I have no idea how the nations of the world should deal with the piracy. Well, jeg vet ikke hvordan jo nasjoner, siklande nasjoner, og i heimen skulle arbeide ved i her situationen. I mean, most of it comes from the tragic country of Somalia. Det meste av oss kommer fra sorgar rakta landen Somalia. And I think we should all be praying for that tragic nation. Og jeg halte vi skulle at bia fyrir hesar her nasjonen Somalia som så hardt rakt. Again, that healthy government can be established there. At til dømes at en ratta regeringen eller støtten kan komme her. And something can be done for the desperate poverty of the people. Og at nega kan bli just for den store fatrakadømme som her i middelen befolkningen. For ourselves, when we passed through these waters I think it was about 6 or 9 months ago. Ja, for kvart okken sjálvan vi var i år, vi færra siklande og jøknen hattar jøknen handan sjekkvene, eller hattar farvatne, og I halte for en nutju mana og så gjerne. We took some extra security people on board. Ta på vid om att få tryckta folk ombord. And just kept us close to the Indian Ocean or to the Indian coastline as we possibly could. Och vi rönte att vara så när indiska kustlinjerna som vi kunde vara. Yeah. So you managed that. We managed by God's grace. Yeah, God's grace, yes. Well, Peter, there are many issues that we have to pray for. Till next evner vi kunna have a bia for. There are many issues we can pray for. Yeah, absolutely. Yeah. So, Peter, what would you like, as you were concluding words here in the interview, to say to us Christians in all the churches and denominations in the Faroe Islands? Jeg spør nå hva han sier nå vi får enda, hvor han sier bådskaper til okken tryggvande her i Førjøen, og I øtlen samkommen I Førjøen. Well, it's been a real joy and a privilege to visit the Faroes. Det har vært en glede og en fremmedgjøretter at vidja I Førjøen. My background is to have worshipped with brethren assemblies in England. Min andre bakgrund at jeg samler sammen ved brødresamkomne en brødresamkomne I England. So I learned of the work in the Faroes many years ago. Så at jeg hørte arbeid I Førjøen for nekvån åren siden. I learned of the work of William Sloane. Jeg har hørt arbeid til William Gibson Sloane. And it's been encouraging to come and see the fruit of that work. Og det har vært særlig oppmuntret for meg å komme nå og oppleve avvoksten
av hesten arbeid til honom. But it's also very encouraging to see the degree in which churches on the Faroes are beginning to work together. Og til eisene oppmuntret å søtja og hva mål samkomna, det imiske samkomna i førjen, blir lukka som at arbeid er sinde saman. And I think when it comes to mission and world mission, Så jeg tror det kommer til dette her mission og heimsmission. the more the denominations, the Christian movements can work together, the better. Meir der imiske samkomna kunne arbeida saman just betre det. There might be many small issues which divide Christians and make for different denominations. Og det kan være at det er imist som ger mun og okkun og teologiske spurningar. But we're all united when it comes to the gospel. Men vi standa jo alt saman til det kommer til evangeliet. And uniting together to get that gospel out to the nations of the world should be something we're all committed to. Og at standa saman at få evangeliet ut i allan heimen neka som vi skulle stegi saman So my prayer would be there might be continuing working together in the islands for the evangelization of these islands. Så at bønmen at vi vil gjøre at evangelisera av hesson odjunon at samkomna må standa saman og tog arbeid. And that working together from these islands there can be a continual flow of missionaries to the mission field. Og eisne standa saman og fer ut i evangelien og det kan være en jøvn utgang vi evangelien fra hesson. And remember, those mission fields will be as much in Europe as in Africa or Asia. Og nu skal vi minnes til at henda her trobara marsjen, hon lykka som nek tatt til okken altså i Europa, som i Asien, Afrika og Erastan. But it's been a great joy to visit and a great joy to talk with you this afternoon. Det har vært en veldig glede at være her, og det har eisne vært en stor glede at kunne prata ved tikkun her i Iktus. Thank you very much. Takk for det. Thank you. Well, Peter, thank you very much, and I wish you God's blessings. Thank you. And I wish the blessing also on the work of OM. Thank you very much indeed. Thank you very much. Thank you. Så vi takkar for det. Jeg vil da kunne haft ikkara tog i hese her løtna, sa vi Peter Meiten, og la dere minnes til det som han hever lagt dere av hjertet, a bia fire hesen tinkon. A bia fire missionsmarskene som nu ligger så tatt oppe at tjåkon, og i Bretlandet, og i Europa, og erastane eisene, at evangeliet må komme, og det alltid må være så leis, at vi brenner fire evangelien, og vi har samkommer i førjen, som alltid brenner fire, at kunne komme ut ved evangelien. Så Herren signe til og takk for.